Det forventes at bedrifter tar et stadig større ansvar for de bærekraftsutfordringer verden står overfor. Det betyr at bedrifter i tillegg til å skulle tjene penger og gå med overskudd, også skal ta ansvar for at bedriftene drives på en bærekraftig måte. Dette innebærer at bedrifter i stor grad kanskje må tenke nytt og endre sine forretningsmodeller. I denne forelesningen skal jeg snakke litt om hva bærekraft er, hva samfunnsansvar er, før vi skal se nærmere på hvordan bedrifter kan utvikle bærekraftige forretningsmodeller. Forelesningen er spesielt tilpasset fagentreprenørskap og bedriftsutvikling 2 i den videregående skolen og dekker det kompetansemålet i læreplanen som dreier seg om bærekraftig verdiskapning. La oss begynne litt med begrepet bærekraft, for det er jo et sånt begrep som alle egentlig vet hva er, men som ganske få egentlig kan definere veldig presist. Min definisjon er at bærekraftig utvikling er en utvikling som imøtekommer dagens behov uten å ødelegge mulighetene for at kommende generasjoner skal få dekket sine behov. Bærekraftsbegrepet kommer jo ut av FNs bærekraftsmål, som på en måte danner veien for verden fremover, og setter fokus på hvilke områder som må prioriteres for at verden skal bli mer bærekraftig. Det å tenke bærekraftig utvikling rundt bedrifter tar jo da utspring i disse klimamålene, og bedrifter må jobbe på 3 ulike områder for å drive bærekraftig. De må selvfølgelig drive økonomisk bærekraftig, altså bedrifter må tjene penger, de skal gå med overskudd, så det økonomiske fundamentet må alltid ligge i bunn. Videre så må bedrifter ta ansvar for miljø og klima, for eksempel da med mindre utslipp eller være mer fornuftig i sin ressursbruk. I tillegg så må også bedrifter ta ansvar for sosiale forhold. Altså de må tilby gode arbeidsplasser, sikre arbeidsforhold, bidra til lokalsamfunnet rundt bedriften, altså gjøre en innsats ut imot folkene i og rundt bedriften. Tilsammen så vil disse 3 dimensjonene, som det gjerne kalles, skape bærekraftig utvikling i næringslivet. Bærekraftige bedrifter, de tar samfunnsansvar. Med samfunnsansvar menes hvilke ansvar bedrifter forventes å påta seg for mennesker, samfunn og miljø som påvirkes av virksomheten, det vil si hensyn utover det som er pålagt ved lov. Og denne definisjonen fra regjeringen er ganske tydelig på at å ta samfunnsansvar er mer enn å gjøre det du minimum må for å holde deg innenfor lover og regler. Det er altså å gjøre mer. Når bedrifter skal arbeide med samfunnsansvar og forsøker kanskje å ta mer samfunnsansvar enn det de gjør, så kan denne modellen med de 7 kjerneområdene for samfunnsansvar være nyttig å se på. Dette er ikke en modell man trenger å huske utenat, men det er et hjelpemiddel for å se hvilke områder man kan jobbe rundt det med samfunnsansvar og bærekraft. Dette er en internasjonal modell som brukes av bedrifter rundt i hele verden, så man kan liksom tenke at målet er at bedrifter skal jobbe ganske likt ut imot dette med samfunnsansvar. Det som er viktig her er jo kanskje ikke også huske de ulike punktene i modellen, men å forstå at ting henger sammen. At forandrer du én ting, så forandrer du en annen ting også. For eksempel hvis man skal jobbe med arbeidsforhold, altså man ønsker å forbedre arbeidsforholdene i sin bedrift, så vil jo det kanskje påvirke hva som skjer i organisasjonen, altså folk blir mer fornøyd for eksempel. Det kan påvirke lokalsamfunnets engasjement, altså hvis en bedrift anses som god å jobbe i, så får den jo en stor stjerne kanskje av folk rundt bedriften, som vil da foretrekke å samarbeide med bedriften. Altså ting henger veldig sammen, så tar man samfunnsansvar på ett område, så tar man fort samfunnsansvar på andre områder.
Bærekraftsproblemet vil jo kanskje være en av de største kildene til lønnsomme forretningsmuligheter fremover. Altså det å drive med grønn vekst, altså lage strategier rundt det å vokse på bærekraftige og miljøvennlige måter, kan gi enorme gevinster. Så det beregnet at man her kan snakke om kanskje 6, opp til 6 000 milliarder dollar i mulige gevinster for bedrifter som klarer å arbeide systematisk med dette, eller for bedrifter som har forretningsmodeller som skal hjelpe bedrifter til å bli mer bærekraftige. Stadig flere virksomheter, både nasjonalt og internasjonalt, beskriver sine planer knyttet til ett eller flere av FNs bærekraftsmål. Kundene forventer det, investorer forventer det, og viktigst av alt, fremtiden vår avhenger egentlig av at bedrifter tar bærekraftsmålene på alvor. Så både kunder, ansatte, investorer, styresmakter og alle rundt bedriften stiller stadig høyere krav til sosialt og miljømessig ansvar. De krever at bedrifter mer åpne, de krever mer bærekraftige tjenester og produkter. Det å drive forretning sånn som man alltid har gjort, kan jo egentlig bety at du må legge ned bedriften din. Bærekraftig lønnsomhet krever at vi ser på bærekraftsproblemet som en mulighet og prøver å utvikle løsninger til problemer som påvirker bedriftens kjernevirksomhet. Skal et bærekraftstiltak lønne seg, må det selvsagt påvirke inntektene og kostnader direkte eller indirekte. Virksomheter må derfor kartlegge de relevante sosiale og miljømessige problemstillingene og prioritere dem etter hvor viktig de er for virksomheten sett fra et økonomisk, sosialt og miljømessig ståsted. Og omfattende omstillinger vil jo kreve endringer i forretningsmodellen. For å kunne gjennomføre bærekraftige endringer i forretningsmodellen, så må virksomheten virkelig forstå hvordan virksomheten ser ut i dag. Så hvordan skaper man verdier? Hvilke problem løser man? Altså, hva er verdiløftet? Hvem er kundene? Hvilke verdier? Hvilke ressurser bruker man? Alt dette må man forstå. Så når man på en måte har kontroll over den eksisterende forretningsmodellen, så kan man begynne å tenke alternative måter på å skape og levere og skape verdi på. Så forretningsinnovasjon krever at den klarer å løse kundens egentlige problem på en smartere, billigere, mer effektiv eller en mer bærekraftig måte. Så når man skal jobbe med det her, så må man tenke litt hvilke byggeblokker i forretningsmodellen kan bedriften tilpasse slik at bedriften drives stadig mer bærekraftig. Man kan tenke at bedrifter kan tenke rundt bærekraftsutfordringer på to forskjellige måter. Den tradisjonelle måten er at bedrifter har visse utfordringer når det gjelder bærekraft. Så tar man ansvar for de utfordringene og løser sine egne bærekraftsutfordringer og får dermed en mer bærekraftig forretningsmodell. Altså man gjør endringer i den opprinnelige forretningsmodellen. Men så kan man tenke helt motsatt også. Man kan tenke at bedrifter ser muligheter. Altså ikke for å gjøre noe med sine egne bærekraftsutfordringer, men for å hjelpe andre. Så man kan altså lage en forretningsmodell som baserer seg på at man løser andres bærekraftsutfordringer. Og da vil man jo også ha en bærekraftig forretningsmodell, fordi det å tilby tjenester, for eksempel innen renovasjon, håndtering av avfall, som kan løse noen bedrifters utfordringer, vil jo gjøre at bedriften er bærekraftig samtidig som den hjelper andre med å bli bærekraftige. Så to tilnærminger som er ganske ulike sett i forhold til hvordan en forretningsmodell vil kunne bli påvirket. Alle endringer rundt det med bærekraft starter med en analyse og krever at man ser på bærekraftsproblemet som en mulighet og prøver å utvikle løsninger til de problemene som påvirker liksom bedriftens kjernevirksomhet. Man må fortsette å tjene penger, men man må se på det skulle forandre seg som en mulighet for noe å bli bedre. Så bedrifter må altså kartlegge relevante sosiale og miljømessige problemstillinger og prioritere dem etter hvor viktig de er for virksomheten, sett fra et økonomisk, sosialt og miljømessig ståsted, som jeg nevnte tidligere. Jeg kan ta et eksempel på det her. For noen år siden så skrev en influencer faktisk,
om palmolje. At palmolje kanskje ikke var så veldig gunstig, fordi man hogger ned regnskog for å produsere palmolje, for å plante palmene. Dette ble en stor sak, og I dag så finner du palmolje I veldig, veldig få produkter I Norge. Mens I 2014, altså for under 10 år siden, var palmolje en helt vanlig billig ingrediens. Et annet eksempel Bergans, som har utviklet en mer bærekraftig forretningsmodell ved å ta ansvar gjennom hele produktsyklusen. Så fra alt fra produktutvikling og valg av materialer over produksjon og transport, og fram til bruk, gjenbruk, reparasjoner, resirkulering av brukte produkter. Så man har prøvd å tenke helt nytt på Bergans, ikke tenke bruk og kast, men tenke mer en sirkulær økonomi. Så det å prøve å komme fram til alternative forretningsmodeller som tar større høyde for bærekraft og samfunnsansvar, øker sjansen for å lykkes. Og selvfølgelig, det å kommunisere ut hva man driver med, motivere medarbeidere, sørge for at folk forstår hva man driver med, viktig. Til slutt litt om hva man kan gjøre I forhold til de ulike byggeblokkene I en forretningsmodell. Så hva gjør man helt konkret? Med kundesegmentet så må man bare tenke at det må knyttes veldig tett opp imot verdiløftet, sånn som man alltid egentlig må tenke. Men I verdiløftet så kan man jo gjøre flere ting for å bli mer bærekraftig. Altså man kan sirkulære produkter, altså for eksempel at, sånn som IKEA har gjort, at du kan pante møblene dine for en pengene. Man kan utvide levetid, man kan ha take-back-systemer som IKEA, virtuell service, altså at du snakker med gjennom digitale medier med bedriften, ikke må oppsøke bedriften. Samme gjennom kanaler, man kan arbeide I virtuelle kanaler, kunderelasjon, man kan produsere på bestilling, man kan ha en litt mer sosiale markedsføringsstrategier. Inntektsstrøm, så kan man basere på bruk eller basere på nytte. Det jo stadig mer populært å leie I stedet for å eie. Og det ser man jo for eksempel på bil, altså med sånn nabolagsbiler og den type ting, men det kan man jo tenke på mange andre områder også, at for eksempel en bedrift som skal ha masse grønne planter, kan leie plantene I stedet for å eie dem. Det går an. Bruke mer miljøvennlige materialer, mer gjenvinning, sertifisering, kan dreie seg om nøkkelressurser, som jo henger sammen med nøkkelaktiviteter, som å redusere råvarebruk, avfallshåndtering, være mer gjennomsiktig, altså fortelle folk hvor de kjøper ting fra, inngå partnerskap med bedrifter som arbeider rundt det med samfunnsansvar og bærekraft. Masse man kan finne på I de ulike byggeblokkene for å gjøre bedriften mer bærekraftig og ta et større samfunnsansvar.